helt ny video. I dag spiller vi, holdt på å si Solar Games, jeg spiller i hvert fall Bed Wars på mappet Workship. Nytt mapp på Imperial Solkins, jeg har sjekket det ut, ganske sweet map egentlig. Det ser ganske kult ut, funker bra til server tenker jeg, så ja. Ok, hvor kjøper vi ting? Jeg har ikke peiling på, så jeg har kanskje den ned her kanskje. Ok, her var det, ok, sweet. Vi kjører på, vi bygger her, tenker jeg. Jeg tenker vi kjører sånn der typisk sånn der rush-taktikk, som kanskje, oi shit, hvis jeg gjør sånn her da, vent da, oi, ok. Bare gjør sånn her, tenker jeg, gjør sånn, bygg oss opp, ta sånn typisk rush-taktikk, sånn der gomme-strats, bygg rett opp til midten, først opp til, eller langt opp til mulig, som du kommer da. Også til siden, også eventuelt ta over basene, mens de er 4v4, jeg spiller i hvert fall i dag med Seth Sammy, Snorre og Custom Mech, så alle dem som alle ringer i beskrivelsen, sjekk ut de. Og ja, ok, folkens, i dag har jeg litt snakk om, jeg har blant annet, det er sånn, jeg har to topics å snakke om cirka, det er ene er, det ene er for så vidt, jeg vet det da. Ja, folkens, jeg er litt moderator igjen nå, jeg er nå moderator på video, så om dere ser meg i hub lenger, så er jeg ikke lille navn, folkens, jeg er rødt navn, og jeg har rød rank, og det er for at jeg er moderator, som sagt, og ja. I hvert fall, jeg søkte moderator på tirsdagen, jeg tror jeg vil ha kommet ut i dag, beklager at jeg er sen upload, men jeg kommer ut i dag i hvert fall. Så det er i hvert fall sweet, ok, så vi, oi, sweet, vi gjør sånn, kjøper vi den, lager et støff nå, vi stacker sitt opp, kjører på sånn typisk sånn strategi, at det er i hvert fall en person som går opp og står på toppen med lodd og sånne ting, det prøver jeg å være nå, tenker jeg, det tror jeg blir ganske sweet, jeg lager også en bue, hvis jeg har ikke sjanse til å lage bue, da gjør ikke jeg det, lager jeg i hvert fall et kobbeb, en pickaxe, og så resten mat, og så blokker, sånn, sweet, da går jeg opp her nå, tenker jeg, for jeg kan bare prøve å rushe, jeg håper vi klarer å vinne det game her, forhåpentligvis gjør vi det, men folkens, så ja, nå er jeg moderator igjen, jeg har kanskje snakket om det da, i hvert fall. Jeg er moderator på serveren før, og oppsett, jeg ble nedsatt fra min rank til YouTuber igjen, av grunner som ganske mange vet om, så det er ikke sånn jeg nevner det. I hvert fall, jeg har full forståelse for det jeg gjorde, og jeg har forandret meg da. Og nå, jeg er moderator igjen, søkte om det igjen, så det fikk jeg holdt på å si, så det er sweet, det er veldig sweet. Men i hvert fall, i dag kjører jeg på i hvert fall med et nytt game, en ny runde, en ny, nytt map og sånne ting, så det er sweet. Bare lurer på, vi må bare gjøre sånn her, og så må vi bygge, vent da. Vi gjør sånn, kom over dem i hvert fall, og så er vi, oi, nei, shit, det var litt close det der. Litt for close, ok, sweet. Ok, sånn, begynner jeg å ta tingene seg inn, men okay, det er sånn typisk sånn strategi som man gjør på gomme og sånne ting. Så i hvert fall er det kanskje litt der også, ok, vi gjør sånn her, jeg skal prøve å ta ut den dunen her, tenker jeg, vent da. Warcraft, Emil, shoutout til deg, men nå må du snart dø, der døde du, ok, sweet. Da tenker jeg at vi må prøve å rushe ned på sengen dem, så nå går det folk her, rusher de på, sweet, da tar jeg veien dem, så hvis de rusher på, da får vi, nå har vi overtak, det ser ut som, vi har ganske bra overtak, det ser ut som i hvert fall foreløpig. Det er veldig sweet, det er veldig, veldig sweet, ok, jeg lurer på, vi skal rushe på, jeg tror vi rusher på, altså, oi, der kommer Nikobob, ok, sweet. Ok, vi rusher på, tenker jeg, det er målet nå, rusher på, ta senga og sånne ting, så setter vi i gang, de har en liten cheeky greie der, ser jeg, ok, vi gjør sånn her, tenker jeg. Vi har sånn, rusher litt på her nå, får tatt dem litt ut kanskje, vent da, vi gjør sånn her, og så rusher vi på helt fram til hit, og så, oi, jeg har ikke blokket deg, ok, vi gjør sånn her, folk, det er litt sånn litt cheeky situasjon her, for jeg har ikke noe mer blokker enn det her dessverre, det som er litt dumt, det er veldig dumt egentlig, jeg har ikke mer blokker, men, jeg har en liten plan, jeg tror jeg kan ta det her, men jeg har ikke blokker, som sagt, det blir dumt, men, ok, de er ganske mange folk, jeg kan rushe på senga dem, så ta senga dem, jeg er litt usikker. Men jeg tror jeg venter litt her forløpig for de andre teamene mine. Her kommer Snorre i hvert fall. Han står oppover den som er supert. Jeg tror jeg hopper ned her, muligens. Ok, jeg rusher på. Ta den her i hvert fall, sånn. Oi, ta de her, ok, sånn. Ta i senga. Nei, gjør det. Ok, rusher på. Ja, gutter, jeg klarer ikke, ok. Litt sånn scary, litt mange folk her nå. Jeg tar for senga. Nei, jeg klarte ikke. RIP, jeg var så nærme. Ok, RIP, ok, vi kjører, ok. Det er det jeg snurrer i hvert fall, de andre kommer antageligvis, men vi var litt trege der dessverre. Ok, vi kjører på nå med litt bedre armor, vi kjører på med den, opesverd, pickaxe og strength, kjører også den armoren her, litt mer sånne ting, og så kjøper vi to cobweb, litt mer mat, og så gjør vi sånn, basically, så kjører vi på nå, jeg tror vi har sjans nå. Jeg retter den ut, som er egentlig herregud, det er super sweet, vi gjør sånn her, dropper det her, og så tar vi egentlig bare hoppe videre. For jeg tror nå vi skal ha ganske bra sjans i forhold til hvordan det er da, for her kommer det. Ok, mekto-senga, supert, han tok senga, da kan vi ta de andre folka. Ok, der døde mek, ok, så det er fire folk igjen, men de har ikke seng, noe som er ganske bra, for da har jeg sjanse til å ta dem. Det er veldig sweet, det er veldig, veldig sweet. Ok, så jeg lurer på hvordan vi skal klare det her. Vi hopper opp hit, tenker jeg, går opp til toppen, hopper ned til siden der, tar vi folka i hvert fall. Fordi jeg nå har fire sikker igjen. De har ikke seng, det som er ganske bra. Jeg har opps og ironsverd, og jeg har opesverd. Nei, jeg har opesverd pluss strength potion. Noe som er mye bedre enn det de har, og det er ganske sweet, for da slipper jeg opp siden jeg bruker, ja, da klarer jeg, ja, nå klarer jeg det da. Ok, så, la oss kjøpe den her nå, vent da, vi gjør sånn, og så,
Ok, klarte vi ikke så veldig, men jeg tror vi har det for det. Jeg tror fortsatt vi har det her. Ok, jeg tror jeg går til å rigge litt her, for de har buser litt sånn. Ok, jeg har flikker buer, er dumt da. Vent da. Jeg gjør sånn her, jeg bare kjøper på jeg. Litt rann, i hvert fall. Rush ned hit, og så... Ok, jeg gjør sånn her. Ok, jeg snorer. Nei, det er snorer som er oppe her, tror jeg. Jeg tror jeg snorer, ja. Ok, jeg snorer. Kom an, Keemstar. Kom an, Keller. Keemstar. Nå kan jeg kjøre på her. Ok, jeg litt sånn redd for at han skal kanskje ta oss nå. Med tanke på at jeg ikke så... Oi, shit, jeg ikke så mye liv, egentlig. Vi gjør sånn. Ok, jeg gjør sånn. Og så gjør vi sånn. Og så... Oi, shit. Ok, jeg tok to. Ok, så to stykker jeg ute. Det to igjen. Da kjører jeg på... Kjører på med litt mer ting her, gjør sånn her. Ok, folkens, nå er det intenst her, nå er vi inne på basen deres. Jeg har gamet, jeg håper å si jeg døde, så jeg vil ikke på tilbake, og jeg gamet mer opp, egentlig. Forhåpentligvis så klarer vi nå, ok, jeg hopper ned her, ok, så synes jeg her, folkens, klarer vi der. Vi gjør sånn, vi hopper ned her nå, og... BAM! Der var han død, og der var han død. BAM, folkens, ikke sant? GG, GG. Første game jeg tar noen gang på Workship, vi vinner det. Super, folkens, super, i hvert fall. Ok, jeg tror vi har avslutt videoen her nå, vi kjører på. Det har vært en litt sånn kort video da, det beklager jeg, håper å si, men det er fordi jeg klarte å, eller jeg håper å si jeg var ganske sliten i går, så ville jeg heller på å lage en video i dag. Kommer ut litt sent, det beklager jeg, folkens, men vi kjører på. Vi har i hvert fall blitt moderate på Pyro siden, folkens, som vi sikkert ser her nå. Øy! Så ja, vi modd igjen, og det er ganske koselig, så tusen takk til, jeg håper å si, Stabben og Pyro som gitt meg en sjanse til å bli moderator. Så jeg har stor pris på, så folkens, Stian, om du ser meg i hubben, si hei. Folkens, sjekk ny mappe i Workship. Er det et veldig bra map til å øve på server på og sånne ting. Det kommer til å bli også Pyro's League nummer 2, 6, nei, 6. til 8. januar, så sjekk ut det, folkens. Men ja, i hvert fall, om dere har en fin dag videre, jeg håper dere i hvert fall har en fin dag videre. Abonner på kanalen hvis dere ikke har gjort det fra før, og folkens, synes dere legger en like-video, så ses vi basically i neste video. Vi snakkes nå på, vi snakkes. Ha det bra.